Problemet er ikke kuldegraden, problemet er når det er vått. Ikke sant? Du begynner å regne på, eksempel. Da fryser du. Hvis du kjører, sjekker så fryser du. Best er å gå avisbud på Finansavis i Stavanger i påsken. Ja, det er fint. Det er et pløss og regn. Stort verre enn det blir ikke. Ja, helt det. Er du ikke helt fatt? Nei, vi er fra Møye. Jeg liker veldig godt å gå i Stavanger og gå tur i Stavanger. Det er fint, altså. Jeg savner byen og handler og sånn, det er jo. Altså sånn. Er du her fra Gerard? Ja, og særlig så tar han. Amoy! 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 Ja. Kører du det? Ja, visst. Du smaker sushi, ja. Er det mer med Alicante, eller Malaga, eller? Nei, det er 40 mil fra Malaga. Ja. Det er en sånn slutt, nei. Sånn er det. Det er en sånn slutt, nei. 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 Det er en sånn slutt, nei.